go, I'm all in her. Kom igång igen! Sjöratten, den kan bara ryka och rejsa. Nu står jag här med full böj i stangen. Kanske jag blir för äpplekäck då, men... Måtte bare sende en snap. Tok den sjansen. Prøver å få han opp og... Litt oppe ved... Det er så gøy, det er så gøy! Fiskeskjelven! Nå handler det egentlig bare om å gi han litt kamp. Eller motstand, uten at han, uten at... altså, sliter han ut da, rett og slett. Og så er det... Da å få han opp i overtrykkgrensen, så kommer han av seg selv. Dette her er ganske pen langa. Tok på fireball.
Da gikk jeg over i fast jighode. For den hadde litt større kroker enn den med levende jighode, skulle du si. Nå har jeg. Nå har jeg fått den opp et stykke, så det er liksom bare om å gjøre å få den over denne magiske grensa. Nå kan du jo til og med risikere å miste den, men at den likevel popper opp en eller annen plass borti her. Så det er om å gjøre å prøve å holde snøret stramt hele tiden, så ikke han får anledning til å huka seg løs. Han liker ikke dette. Men det gjør jeg. Det er gjerne kjedelig å se hele kampen også, men dette her er noe jeg... Jeg glemte meg litt, så du. Holder det stramt. Men dette er noe jeg synes er jæklig kjekt å se tilbake på. Hele fighten. Til og med helt fra nedsleppet. Nå filmer jeg ikke hele nedsleppet, for da er det jo kjedelig å se på, men... Nå er det kjekkere å se på dette her, tenker jeg. Jo fader, meg lagt litt bedre plass her også til han kommer opp. Ikke helt forberedt på det, det er en sånn sværing akkurat nå. Jeg tror jeg kan nærme seg denne trykkrensen siden, så det begynner å bli litt lettere. Ikke like mye motstand. Vi må se at det filmer fortsatt her. 7,5 minutter, ja. Opp med deg. Nå begynner jeg å bli positiv til å få han opp. Det er ikke så veldig mye snøre igjen nå. Ikke være mye igjen av grensen for at han er over den magiske grensen da. Det vil si at han er over trykkgrensen. Ikke har sjanse å komme seg ned igjen. Det er ikke lenge før vi ser det gule. Det er ved trykken så. Der ja. Oi, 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 det er faen meg en sel, vet du. Beklager dårlig filming her nå.
helvete. Sorry altså, men... Oi, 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 oi. Er det faen meg en sel, eller? Oi, oi, oi. Nå er det nett før jeg begynner å synge på salmer her. Is. Hallo. Den er grei. Den er grei. Nytt klipp. Se på dette dyret. Se på dette dyret. Se på dette dyret. Jeg vet ikke hva jeg skal si. Jeg må prøve å få det opp. Jeg føler jeg har drevet... Nei, jeg vet. Nå. Vet ikke om dere ser det. Det er helt... Ok, jeg må prøve å få det opp. Vi ser om jeg får det til. Jeg er bare nødt til å ta en snap først. Det er helt vilt. Ok. Då prövar vi det. Här kräver då ju fara mig förberedelse här. Oj, jag hälsar kan alltså. Åh, fytt i helvete. Det er så svært at det gjør. Hva faen skal jeg ta da? Er det plass inni her? Det har jeg glemt å ha med i dag. Da er nebbetang. Da er det sykeste
og villeste. Jeg nok en gang har vært med på. Der hjalp du til litt kjød, ja. Det er kjempeflott. Alle tider. Oh, ja. Hun lager faen med knurrelyder, vet du. Det er det sykeste dyret. Noen gang har fått. Se på dette her. Det er det villeste. Det er det villeste. Jeg vet ikke hvem jeg skal gi high five til heller. Det er måsen. Gi en lyd da. Få deg en makrell du også. Bare hyggelig. Oh. Leva i øyeblikket. Da har ting roet seg her i båten. Fått fikset til litt her igjen og feller blodbad blei. Feller blodbad blei. Og ja, jeg vet ikke hva jeg skal si her nå, egentlig. Helt sjelven. Hun var jo faktisk større enn den i fjor også, med god margin. Så det... Nei. Lightjigger og fireball. Det er det varmeste tipset jeg kan gi til alle som driver med sånn fjordfiske som jeg holder på med. Det er fantastisk gøy. Så nå jeg føler nesten jeg må begynne helt på nytt nå egentlig, og bare rigge opp igjen og nullstille meg litt. Lango ligger fremme her i ball igjen og slappe av. Prøve å bli kvitt opp på en eller annen måte. Så nei, jeg tror vi bare får rigge opp igjen og prøve te igjen. Jeg vet ikke om jeg orker en sånn te. Vi brukte en time på dette her nå, tror jeg. Bilde og film og rydding og sløying og alt. Nei, vi får vel prøve te. Ja, vi gjør det. Prøver vi oss på
60 meter topp på 60 meter steinbunn. Det er altså en topp på 10 meter vi skal legge oss opp på. Se om det er dere her. Der med en gang hvis det er noe der, men ikke noe direkte motstand her. Bang. Jeg satser på å ikke miste denne da. Den er ikke så stor denne heller, men grei bøy i stangen. Litt spent på hva det her er faktisk. Slår meg ikke helt som jeg langer dette her. Mye liv til å være lange. Nå er det vel sikkert de lange, men det ser ut som det var i langa faktisk. Det blir vel fort litt mer spreke når de blir på den sizen der. Thank you.
fin den. Klarer noe å holde henne i hvert fall. Inside me, lead me on my way. Oh Lord, live inside me, lead me on my way. Lead me home, lead me home. Oh Lord, in the darkness, lead me on my way. Oh Lord, in the darkness, lead me on my way. Lead me home.